20. august 1945. Straffesaken mot Vidkun Quisling tar til i Eidsivating lagmannsrett. Prosessen fant sted i Losjens store sal i Oslo og skulle vare til 20. september. I disse dagene var det provisoriske rettslokalet sentrum for en hel verdens oppmerksomhet. Hovedaktørene ble gjengangere på avisenes første sider. Quisling selv, hans forsvarer Henrik Berg, aktor Aneus Skjøtt, rettens formann Erik Solem. Blant tiltalepunktene var Quislings samarbeid med tyskerne om overfallet på Norge, utnevnelsen av seg selv som regjeringssjef 9. april 1940, tilbakekallingen av mobiliseringsordre, hans oppfordringer om krigsinnsats for Tyskland, dannelsen av den nasjonale regjering 1. februar 1942, medvirkning til deportasjon av norske jøder til Auschwitz, hans medansvar for henrettelser av landsmenn. Forsvareren fastslo i sin prosedyre at dette på mange måter måtte kalles en kriminalsak, ettersom den omfattet en rekke paragrafer i straffeloven. Bakgrunnen var likevel en bestemt politisk oppfatning hos tiltalte. Det avsies dom med domslutning. Tiltalte Vidkun Abraham Lauritz Quisling dømmes til døden for forbrytelser mot den militære straffelovs paragraf 80, nummer 1, 2 og 3 og mot den borgerlige straffelovs paragrafer 83, 84, 86, 98, 233, 239, 255, jämför 256. Vi förstår domen. Vid lagmansrättens dom är skyldspörsmålet ändligt avgjort. De kan däremot inbringa saken för höjsrätt. Hvis de mener at straffen er for streng, eller at saksbehandlingen er ulovlig, eller at loven er uriktig anvendt. Om det kan de erklære dem med en gang at de ønsker saken prøvet for høyesterett, eller de kan ta betenkningstid. Senere ble dommen stadfestet av høyesterett, og natt til 24. oktober ble Vidkun Quisling henrettet ved skyting. Men Quisling-saken var bare en liten del av det veldige apparat man kalte Landsvik-oppgjøret. Et oppgjør som var planlagt og forberedt mange år i forveien, mens den norske regjering ennå satt i London.